Hei! Korus Øst er nå inne i den avsluttende fase av forberedelsene til årets vårkonferanse. Tradisjon tro så vil programmet på konferansen bestå av en kombinasjon av foredrag og praktiske eksempler på rusforebyggende arbeid ute i kommunene. Hvis dere blir med inn på Korus Øst, så skal dere få en smakebit på hva som kommer på konferansen. Vi vet at mange ungdom i Asker prøver rusmidler i løpet av ungdomstiden. Vi har derfor etablert et rusforebyggende team i kommunen. TIUR står for tidlig intervensjon, unge og rus, og er et produkt av SLT-samarbeidet mellom kommunene og politi. Og jeg skal nå presentere et praktisk eksempel på hvordan vi har gjennomført HKH-kartleggingen i vår kommune. Hvis jeg skulle lage en form for lovverk eller en regulering av rusmiddelbruk i Norge basert på det vi vet om hjernen, så ville jeg ønsket meg et lovverk som handlet om barn og unge, et annet lovverk som handlet om voksne, og et tredje lovverk som handlet om den aldrende befolkningen.